Med full kontroll. Se det. Ja. Det er da et bilde fra Kvåstunet i 15. juni i 2017, da vi gjorde det store vedtaket om å slå sammen de to kommunene. Og dette er da etterpå den formelle delen, da vi var samlet og hadde fest og feiret bryllup. Sten Sørensen her hadde vigselen, og vi sa ja til å inngå ekteskap, at vi ville legge til rette for et godt samarbeid, vi ville tale vel om hverandre og skape en ny kommune til beste for innbyggerne. Det var det viktigste. Ute i festen så fikk vi besøk av Ruth ifra Byremo. Hun hadde hørt om festen på radioen og hev seg på sykkelen, sa hun. Og hun hadde mange ekteskapsråd å gi til dere, erfaringer ifra sitt ekteskap med Trygve. Og jeg hadde lyst til å nevne det ene. For av og til sa Ruth at hun fikk lyst som dame flest til å ta en tur til frisøren, eller å gå og kjøpe seg noe nytt tøy. Så nevnte hun det for Trygve. Og svaret hans, det gjorde bare at Ruth ble enda mer glad i mannen. Du trenger ikke pynte på ei rose, sa Trygve. Og dermed så oppfordrer vi jo alle til å tale vel om hverandre. Du, i går så sa jo Jan, spurte han deg om du angrer på dette her, ja. Jeg tenkte nå du har hatt betenkningstid. Har du tenkt deg om nå, er du fortsatt på ja? Jeg har ikke tenkt voldsomt mye på det som jeg svarte da, men i den prosessen som har vært, så har jeg fengt bekreftet at jeg tror det var et veldig godt valg, for det at der er så mye positivitet. Ja. Alle er nesten så fornøyd med det som er blitt gjort, og de jobber så skikkelig med prosessen. Ja, vi fant en god partner. Ja, jeg tror vi gjorde det. Så det var bra. Så i sammen med fylkesmannen, som du ikke ser her på bildet, så ble det gjort det viktige formelle valget som vi hadde. Ja, det er jo dannet en fellesnemnd, politisk fellesnemnd, som det stender her. Der er det jo et bilde av denne fellesnemnda, som det ble tatt oppe i Konsmo. Og vi kan jo godt nevne de som er i fellesnemnda. Og de fra Lyngdal, det er jo Karsten da, som vi har også med oss i dag, ser jeg. Det er veldig bra. Jeg sier bare fornavnet, for alle kjenner disse Lyngdalene. Og så er det Johan. Han stender vel egentlig på siden av Karsten her, og Torun, og Jan, og Sten. Og så meg, ut til høyre. Jeg var jo som med det, ser han, fra Konsmo, ser du. Ser du det? Veldig. Du har blandet deg allerede. Ja, jeg har det. Ja, men det er veldig bra. Ja. Ja. Ja, og de som da er igjen, som noen av de kjenner du ikke kanskje, Tønne Seland, tidligere ordfører i Audnedal, så er det Sebastian Sjøberg, Eivind Arndt Husøy, Per-Jan Aukland, Unni Nilsen Husøy, og så er det meg. Ja, så sånn som det stender der, så er jo fellesnemnda sitt oppgave, det er å forbedre og gjennomføre arbeidet med å etablere og bygge den nye kommunen. Og vi har fått 20,5 millioner til disposisjon, som en engangsstønad eller støtte fra staten, for å så drive denne fellesnemnda, og frem mot 2020. Og de pengene har vi jo et budsjett på, og til nå så har vi holdt dere innenfor budsjettet til han Karin, som har lagt dette budsjettet for dere. Så det er faktisk enda en del penger for dette året. Ja, jeg tror vi skal klare å drive 2019 også, på en god måte. Vi skal i fellesnemnda prøve å oppnå enighet i de sakene som vi behandler. Klarer vi ikke det, så kan vi utsette det, ta det opp igjen, eventuelt, og drøye helt til nytt kommunestyre er valgt, og så må de ta avgjørelsen. Men der er høyt under taget i fellesnemnda. Vi er ikke redde for oss å ta en skikkelig debatt, men så er vi like gode venner etterpå. Det
Det er helt riktig, og de aller fleste sakene har det vært enstemmighet i det. Og det er jo Reidun her, som er leder av fellesnemnda, og Jan, som ikke er her, som dere sikkert savner i dag, han er i Trondheim i dag, han er jo nestleder. Og Reidun styrer denne fellesnemnda meget bra. Så, og det er, derfor så klarer vi jo stort sett å bli enige i alt. Det er vel bare vært et par saker vi måtte utsatte eller vært uenige, og det har ikke vært enstemmighet i. Så det er veldig bra. Og vi skal fortsette det arbeidet frem til det nye kommunestyret er konstituert, og det møtet det er berammet til 17. oktober 2019. Så har vi gjort noen andre ting. Vi har ansett prosjektleder, og Ann-Karin har selv presentert seg. Vi er kjempefornøyd med prosjektlederen. Hun har en utrolig oversikt og holder styr på alt det som skjer. Og dere skal få hørt litt senere hvor stor aktivitet der er. Så det er litt av en jobb. Og hun vet hva hun holder på med. Hun har vært med i kommune sammenslåingsprosessen fra 2014, så hun kjenner den veldig, veldig godt. Ja, det har vi vært superheldige for Ann-Karin. Det var et veldig, veldig godt valg vi gjorde den gang der. Det er vi veldig glad for. Så er det blitt ansatt ny rådmann, kommunedirektør, som Ann-Karin sa her i begynnelsen, Kjell Ola Heok, som også har sin røtte i Lyngdal. Heok er jo et, for de som kjenner selvfølgelig Lyngdals historie, så vet de at Heok er en godt Lyngdals navn. Ja, så håper vi at Lyngdølene blir like godt fornøyd med han som det vi har vært i Audnedal, for vi er kjempegodt fornøyd. Så er det også viktig å ivareta de ansatte i denne prosessen, og et godt samarbeid med tillitsvalgte, og sånn at de påser at regler og avtaler blir fulgt. Det er veldig viktig, og det har fellesnemnda et ansvar for. Her har du vært ekstra involvert. Ja, det har jeg visst. Ja, vi fikk jo mandat også med i prosjektgruppen som vi har hatt med ordførerkjede og med nytt kommunevåpen. Og da fikk vi mandat også å lage, komme frem til et nytt kommunevåpen. Og det er det som dere ser der, som ble til slutt valgt. Og så holder den på nå med nytt ordførerkjede, og da skal den ta utgangspunktet i Audnedal sitt eksisterende kjede, og så tilpasser det, endre litt, sette inn noe fra Lyngdal i kjede, og tilpasser det, så det blir kjempeflott. Veldig spennende arbeid, og det er allerede engasjert gullsmed som kommer med snart med noen skisser på hvordan det skal se ut, så det blir veldig, veldig moro. Så det skal i hvert fall være klart til 2020, altså første. Ja. Og vi er glad for at det kommunevåpenet som ble valgt, det blir noe sånn som Ann-Karin også prekte om. Det skal symbolisere en kommune som er i vekst og i bevegelse. Og det ønsker vi for Nye Lyngdal. Ja. Så skal Kjell Ola si litt mer om det med plassering av fagområdet, sånn at det er noe som vi har gjort dere ferdig med i fellesnemnda, som han vil si litt mer om i sitt innlegg. Ja, hver kommune har jo ansvar for sin drift frem til 1.1.2020, men så sier de også at når det er noe som berører den nye kommunen, eller som gjenger så langt inn at vi kommer inn i den nye kommunen, så må det tas opp med den andre kommunen også. Det er jo litt spesielt at slutten av året så kan vi jo egentlig ha tre kommunestyre, eller vi vil ha tre kommunestyre. Valget er jo 9. september, og da blir det selvfølgelig valgt et nytt kommunestyre, og så sitter vi med det gamle Lyngdal kommunestyret, så sitter vi med det gamle kommunestyret i Audnedal. Så da er det jo egentlig tre kommunestyre. Det blir mye mødevirksomhet. Det blir mye mødevirksomhet da. Ja. Politisk organisering, det er vedtatt. Noe av det ble vedtatt også i Kvås, 15. juni,
at det skulle være 35 representanter i kommunestyret, at formannskapet skulle ha 7 medlemmer. Og så har vi i intensjonsavtalen sagt at på sikt så ser vi for oss at det er 29 medlemmer i kommunestyret. Der er 4 hovedutvalg, og det er bestemt at alle de skal ha avgjørelsesmyndighet, og at det skal være gjennomgående representasjon. Ja, det er jo ganske, kan man si, ikke særlig spennstig akkurat det oppsettet som er der, men det med kultur og samskaping synes jeg er veldig, veldig spennende. Det andre bolken kjenner en godt til, den heter kommunestyret, den heter formannskap, kontrollutvalg, partssammensatte utvalg, barneoppvekst, helse og velferd, miljøplan, teknisk. Så kommer den siste bolken nederst til høyre med kultur og samskaping. Det er en ny bolk som, og et utvalg som jeg tror det vil være veldig spennende å sitte i, og veldig spennende for innbyggerne å ta del i. Jeg tror det kan bli noe veldig innovativt, og være, altså at innbyggerne blir involvert på en fin måte, og får en kanal inn mot kommunestyrene. Akkurat hvordan det skal være, hvordan mandater, hvordan de skal ha, det tror jeg må bli litt til etter hvert, rett og slett. Tilpasser seg, men at det er noe nytt og spennende, det er veldig tro på, så det blir moro å følge det. Ja. Og så er vi veldig fornøyd med at det blir et eget råd for barn og unge, eldre og råd med mennesker med nedsatt funksjonsevne. Det har vi hatt tidligere, også i Audendal, men vi har ikke hatt noe for barn og unge. Så at de nå har startet opp det arbeidet, at de er med i fellesnemnda, og at vi også skal ha dem med i den politiske organiseringen og i den nye kommunen, det er vi kjempefornøyd med. Samarbeid, det er mange ganger et nøkkelord for oss å få til ting. Enten det gjelder mellom folkevalgte, eller folkevalgte administrasjon, eller også kommunen og innbyggerne. Og derfor er det noe som vi må legge stor vekt på i den nye kommunen. Et godt samarbeid. Så det har jo vært, som det står her, kulpunkt 2, det at partiene de oppfordres til å bruke nominasjonsprosessene til å sikre at en fair representasjon i styreråd og utvalg fra hele den nye kommunen. Og mange av partiene har jo allerede hatt nominasjon, og allerede er godt representert i den nye kommunen, for å si det sånn, både fra Audnedal og fra dagens Lyngdal. Ja, her er listene som vi gjør regne med vil stille til valg. Og det er Arbeiderpartiet, de er ferdig med sin liste, og det er Eivind Arnt Husøy fra Audnedal som topper den lista. På Senterpartiet, som også er vedtatt, der er det Tønnes Seland som stender på plass nummer 1. Ja, og Høyre, det er det vel ingen stor overraskelse at det er dagens ordfører Lyngdal som er på topp. Der er de også ferdig. Og i FRP så er det varaordfører i Audnedal, Unni Nilsen Husøy, som er på topp der. Kristelig Folkeparti har ikke hatt nominasjonsmøte endelig for hele lista, men vi har hatt ett for å låse plass nummer 1, og den gjenger til Jon Are Omland her fra Lyngdal. Så vet vi at Rødt og Venstre, de ønsker å stille liste, men er ikke kommet så langt som til nominasjon. Så der kan vi ikke si noe om toppplassering. Ja, så er det selvfølgelig med en kommunesammenslåing, så er det jo viktig også, det skal jo være noe penger å tjene, eller spare, tjene ikke noe, men å spare noe penger på det. Og politisk så er det jo selvfølgelig penger å spare. I dag, i 2019, så er det jo selvfølgelig 2 ordførere. Det er 44 politikere, det er 29 representanter i Lyngdal og 17 i Audnedal. Fra 2020 så vil det da være bare 1 ordfører og 34 politikere. Reduksjonen vil da være at du kan redusere med en ordførerlønn og 10 politikere.
politikere, og i kroner så vil det utgjøre 1,4 millioner. Så rent bare politisk så vil det være penger å spare der. Så vi kan styrke de andre tjenestene Correct. I kommunen med. Og valget, det skal jo gjennomføres som om vi allerede var slått i sammen. Valgdagen 9. september, som Michael sa i stad. Og så er stemmekretsene akkurat sånn som de er per i dag. At det er på Byrmo, på Konsmo, Vemestad og Berge og Austad som vil ta imot stemme på valgdagen. Så kan en jo selvfølgelig også forhåndsstemme. Og det gjør en da i Lyngdal rådhus og Audnedal rådhus, på biblioteket her i Lyngdal og biblioteket på Byrmo. Hvis den ikke skulle kunne være til stede på valgdagen. Så det oppfordrer en i hvert fall alle til, og en forventer vel egentlig en veldig stor oppslutning om valget i år. Det håper vi i hvert fall virkelig at det er god oppslutning på valget i år. Ja, det håper vi at de møter opp, og at de anbefaler det for de som er i tvil. Ja. Ja. Og da tror jeg ikke vi hadde noe med. Det var det. Takk for dere. Veldig flott. Nå må ikke dere gå ned rekt igjen, for jeg tenker at det kan jo være at det er noen som har lyst til å spørre dere om noe som er i salen. Så hvis det er det, så kan jo jeg ta mikrofonen rundt. Er det noen som tør hive seg ut på? Se det. Jeg tror du må presentere deg med navn, så de alle er helt sikre på hvem du er. Ja, det er Karsten Fedeland, og da stiller jeg spørsmålet til Michael Stene. Dere var jo innom kultur og samskaping. Her i Lyngdal så har vi jo hatt et kulturforetagende som har eksistert og vært meget bra, og vi har vært fornøyd med. Men det legges jo ned nå, stemmer ikke det? Det nevnte dere ingenting om. Jo, det er helt korrekt at kulturforetaget legges ned som eget styr, da, kulturstyr, det legges ned og legges inn under kommunen. Som en del av den nye enheten da. Det har jo vært en ganske så ryddig prosess der de selvfølgelig kulturen har blitt hørt om dette, og det er jo etter mye veien frem og tilbake, det er jo pluss og minus med det, å være selvstendig har jo selvfølgelig sin verdi og det, men til slutt så lander også kultur selv da på at de ønsker å være en del av og den nye kommunale enheten kulturdelen. Og så tror jeg jo kanskje det var litt avgjørende at den nye kommuneloven sa noe om at kommunale representanter da ikke kunne sitte i styret i foretaket hvis vi hadde hatt det separat. Derfor ønsker vi også å legge det inn under den nye kommunen. Ja, er det andre som har noen de lurer på? Det ser ut som dere var veldig klare og tydelige. Da tror jeg vi skal gi dem en applaus.